Du har gjennom veldig mange år vært opptatt av hvordan de ME-syke har det, og du har vært hjemme hos mange unge syke. Hvilke ønsker sitter du igjen med for disse unge? Og det er mange, men det er jo selvfølgelig at de skal få hjelp, at ikke de skal ligge isolert på mørke rom og være totalt hjelpeløse, ikke komme ut i solen, aldri kunne bevege seg kanskje utenfor sengen. Jeg har jo faktisk vært og besøkt noen unge som har ligget i sengene sine i opp til flere år. Altså, jeg er jo sykepleier selv, og dette er blant de sykeste menneskene jeg noen gang har vært i befatning med. Hvorfor mener du at det er så viktig å forske på ME? Og det er fordi at vi vet for lite i Norge. Det er fordi at vi ikke har noen behandling i Norge. Og all forskning, og ikke minst kanskje den kliniske forskningen som vi ser begynnelsen av nå, nemlig det å gå på å prøve ut medikamenter som kanskje kan hjelpe, det er jo helt avgjørende, og det gir jo sånt håp til de syke. Og hvis det er noe de trenger, de syke og familiene, så er det jo å holde og håpe levende og vite at det skjer noe der ute. Selv om jeg ligger her syk, så er det faktisk et håp om at jeg en gang kan bli frisk, en gang kan få hjelp. Hva vil du si til de som ser på denne filmen nå? Ja, til de så vil jeg si at det finnes altså barn, unge, voksne som ligger i sengene sine, og noen av de har ligget i mange år. Og disse må få hjelp. Vi trenger et krafttak. De må komme ut i livet igjen. Mange, de mister flere år av sitt liv på å være syke. Sånn skal ikke vi ha det anno 2013 i Norge.